Denne filmen delt inn i seks deler. Først vil jeg kort forklare hva holocaust betyr. Deretter vil jeg dele perioden 1933 til 1945 i tre deler. I tillegg skal vi også se på jødenes forsøk på å flykte fra holocaust. Og til slutt spørre, hvordan kunne dette skje? I 1939 bodde det ca. 10 millioner jøder i Europa. I 1945 var 60% av dem døde. De ble ofre for et systematisk utryddelsesprogram. Holocaust er navnet på nazistenes forsøk på å utrydde jødene. Andre grupper som også sto på denne lista var for eksempel romfolk, homofile, Jehovas vitner og mennesker med mentale og fysiske lidelser. Situasjonen ble gradvis verre og verre for jødene. La oss se på utviklingen i Tyskland fra 1933. Dette året ble Hitler utnevnt til rikskansler, før han så gjorde seg selv til diktator. Dette fikk konsekvenser med en gang. Jødiske butikker, leger og jurister opplevde trakassering og ble boykottet. I 1935 ble segregeringen av jødene lovfestet gjennom de såkalte Nürnberg-lovene. Disse lovene forbød ekteskap og andre kjærlighetsforhold mellom jøder og såkalte ariere. Tyske jøder mistet statsborgerskapet, ble fratatt stemmeretten, og det ble vanskeligere for dem å få jobb. I 1938 måtte ca. 80% av jødiske forretninger stenge, fordi det var umulig å drive vanlig business. Natt til 10. november 1938 kalles Krystallnatten. Denne natten ble jødiske butikker, hjem, eldrehjem, gravsteder og synagoger knust og ødelagt. Dette skjedde rundt om i hele landet, og var helt klart en koordinert aksjon. Dessuten ble nesten 30 000 jøder tatt til fange og sendt til konsentrasjonsleirer. I 1939 ble jødiske barn offisielt stengt ute av skolen. Jøder ble tvangsflyttet fra sine hjem og inn i egne jødehus. Og i januar 1939, i en tale Hitler holdt for Riksdagen, altså parlamentet, sa han rett ut: «Dersom det blir krig, skal jødene tilintetgjøres.» Mange jøder flykta fra Tyskland, men få land ville ta imot dem. Under en konferanse i 1938, Evian-konferansen, ble det klart at praktisk talt ingen land ville ta imot store mengder flyktninger. President Roosevelt fra USA var initiativtager til konferansen, og USA sa at de kunne ta imot 27.230 personer. Australias representant uttalte: «Vi har ikke et raseproblem, og er derfor ikke interessert i å importere et.» I januar 1938 bodde det ca. 360.000 jøder i Tyskland. Og i løpet av 1938 og 1939 flykta ca. 120.000 av dem. 1. september 1939 angrep Hitler Polen. Et nøkkelord i Hitlers planer var Lebensraum. Leverom, eller livsrom. Han mente at den ariske rasen hadde rett til å utvide sitt areal. Lokalbefolkningen måtte enten jages vekk, brukes som slaver eller drepes. I Polen ser vi fra 1939 en veldig økning i det som kalles for ghettoisering. I løpet av 1941 hadde Tyskland opprettet 223 ghettoer. Og fra 1941 måtte alle jøder gå med en gul stjerne. Den endelige løsningen er et annet navn på folkemordet. Vi bruker dette navnet om holocaust fra 1941. Folkemordet gikk fra å være enkelthendelser til å være systematisk og nøye planlagt. Fra 1941 fikk grupper som ble kalt Einsatzgrupper i oppdrag å finne jøder og drepe dem.
Dette ble veldig tydelig i for eksempel Sovjetunionen. Einsatsgruppene drepte ca. 1 million jøder til sammen. Etter 1942 ble flere og flere jøder hentet ut fra gettoene. Og hvor ble de sendt? Noen ble sendt til konsentrasjonsleirer. Dette var på en måte brutale fengsler hvor mange ble satt til tvangsarbeid. Andre ble sendt til dødsleirer, eller tilintetgjørelsesleirer som de også kalles. Fra 1942 til 1945 drepte nazistene jøder og andre grupper på en industrialisert måte. Det betyr at de hele tiden ønsket å være mer effektive, altså drepe flere. Hvordan kunne dette skje? Hvordan kunne 6 av 10 millioner jøder i Europa bli drept? Flere vil si at det er umulig å forstå. Vi kan peke på årsaker, enten det er enkeltindivider som Hitler, eller Hitlers Mein Kampf, eller at passive stormakter i Europa og Amerika lot Tyskland ruste opp etter Første verdenskrig. Vi kan peke på rasistiske holdninger blant vanlige folk flere steder i Europa, misnøye med Versailles-avtalen, eller totalitære ideologier. Men det er likevel vanskelig å begripe hvilket omfang Holocaust fikk.